ser livet passere i revy. Dette er loven da. Når norske artister skal ta seg av artisterne, så føler jeg at det er litt mer sånn husmannsåndens år. Okay. Jahn Teigen, han endret det fra, når han skulle ha artisten, så endret han fra Jahn uten H til Jahn med H. Jahn. Ja. Kjure strateg. Og jeg er meg. Og han godeste, Jahn Ove Ottesen, vokalisten i Kaisers Orkester, han endret det fra Jahn Ove med mellomrom til Jahn Ove uten mellomrom. Jeg dropper bare hele mellomrommet. Oh yeah. Før heter jeg Jahn Ove, men nå heter jeg Jahn Ove. Dere må vi kjær. Vil du ha sagt god stemning, eller vil du si god stemning i ett ord? Jeg vil sagt begge deler. God stemning eller god stemning. Ja, ja. Ja, det blir god stemning, og det blir god stemning. Mm.